sitt første løp i 46. Etter knapt et år var du best. 10.000 i EM 49. Alltid like blid og trivelig. Det er Hjallis. Det er Hjallis. Den raskeste i verden og en ekte rødde kjæring. Det er Hjallis. Det er Hjallis. Over 50 gull på rad, og vi er så stolte av. Over 50 seiere på rad. For OL var du best, og kalt kong glad. Hjallis, du fikk bære flagget inn. På 16.32, 6 er for alltid spikret inn. For det er en Hjallis. Det er en Hjallis. Den raskeste i verden og en ekte rødte fjæring. Det er en Hjallis. Det er en Hjallis. Over 50 gull på rad, og vi er så stolte av. Trondheimsklubben Falken, 23 år. De tenkte ganske sikkert, man høster som man så. NM-EMV, du får gullet gå. 5.000 og 10.000 for ny verdensrekord. For det er Hjallis. Det er Hjallis. Den raskeste i verden og en ekte rødte kjæring. Det er Hjallis. Det er Hjallis. Over 50 gull på rad, og vi er så stolte av. For han er vår, og hele verdens kong glad.